Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Fortnite Battle Royale. Jeg bort til reis, og derfor blir det litt vlogging. Det blir litt Fortnite og sånne ting. Jeg skal jobbe i Sarpsborg, Sola og Tromsø, hvis jeg husker riktig. Så jeg nå borte noen par, borte en cirka uke. Det kan være at det ikke blir noen video hvis jeg ikke rekker å redigere alt, så vet du det. Men sånn er det. Der kommer nye Battle Pass 4, og jeg må si at jeg imponert over det. Du har jo da litt mer kule hero nå. Nå får du litt hero i Battle Pass, det litt kult. Får da også litt sånn der spray, så du kan spraye på vegg og på bakken. Nye emote, se på den emoten her. Popcorn! Jeg har lyst på den popcorn emoten der. Så dette gleder jeg meg til. Siste emoten er den her. Omega! Det er kult. Det er veldig kult. Det andre ting som er veldig kult, du kan gjøre en challenge som gjør at du kan oppgradere heroen din. Og da kan du gå inn på locker. Da kan du gå inn her, og så kan du trykke på, ser du? Her har du med en sånn liten chest piece, og da er du uten chest piece. Det er litt kult. Man ser da bedre battle ut. Og la oss bare hoppe rett inn i det, og så får dere se, så skal jeg prøve å holde meg i livet lenge. Da kommer jeg til bussen, og jeg streamer normalt mandag til fredag 17.00 til cirka klokken 8, og streamer noen ganger i helgene, ettersom at jeg jobber. Altså, nå uke fremover, og jeg er bortreist, så blir det mindre streaming. Men sånn er det. Sånn er det. Jobbing er viktig. Jeg jobber jo med film og reklame, så jeg skal være lyd. Og så skal jeg fly drone, så det blir spennende. Så det kommer en vlogg ut av det. Det gjør det. Ikke første dagen, men forhåpentligvis andre dagen, så blir det en vlogg. Vi hopper ut på Shiffy Shafts, som du ser, Dusty Depot er blitt borte, heter nå så klart det Dusty Depot, og Shiffy Shafts har fått seg en oppgradering på huset. Jeg er veldig fornøyd med det. Er det noen her? Det vet jeg ikke. Der er en jo! Se, der er du, mister! Ok, jeg må opp her veldig, veldig fort, for det er en shot opp på toppen der, som jeg gjerne har veldig fort, og så må vi ta den der, og så må vi ned her. Veldig, veldig kjapp. Kom. Da fikk vi han. Da er vi greit. Kan vi ta og lute mer her? Kan gå ned i kjelleren her. Til det grønne rom! Ikke alltid det er kiste her, men av og til så er det kiste her. Og får vi en kista? Vi får en... Nei takk. Nei takk! Ikke noe... sånt der, altså det greier jeg ikke. Sånn. Jeg lurer på om han har lutet alt i det huset her. Han må ha gjort det. Her er det en, ja. Det er folk her, da. Ok, er det en MP5 der? Wood. Ok, vi går. Low tech. Takk for den. Spørs om det er folk her, da. Det pleier alltid å være folk her. Veldig redd for å møte folk akkurat nå. Der var det noen. Han er rett ned til meg. Sånn. Da er vi sånn. Kan like å ta den der. Ok. Vi går videre. Litt usikker om han faktisk har lootet alt der. Han har ikke lootet alt der. Det har han ikke. Og det er ganske greit at han ikke har gjort det. Ok, kan vi ta opp den der? Skal vi se om den der... Sjekker du klarer å få det. Kom igjen nå. Jug.
Skal vi sjekke om det er noen der, da. Jeg pleier alltid å drikke Jajeg. Det er bedre at jeg har full skjold og sånt, enn at fienden får den. Tenker jeg, da. Sånn. Det var ikke noen ameboks her, da. Jeg syns jeg så en ameboks her. Ok. Vi går til snart til sirkelen. Låser seg om ca. ett minutt. Gi oss litt tid til å lute litt mer her. Føler fortsatt det er noe mer kiste her. Må jo være det. Ja, det var det òg. Syns det er rart hvis det ikke Sånn. Skal vi se bandasje. Ja, vi kan stacke bandasje her. Lurer på forresten hva det er lyden i bakgrunnen, og så er det bare 3D-printeren min som står og jobber. Driver og printer ut en prototype av mobilstand til forhåpentligvis alle telefoner. Akkurat nå så er det til iPhone, men jeg skal se om det funket i Samsung også. Det hadde vært veldig kult hvis det funket i Samsung også. Da må vi begynne å bevege oss til sirkelen, for jeg liker å være ja, i nærheten av sirkelen. Så da har vi har nok tid. Det har vi. Så bare ta den der. Den. Lurer på om de har vært oppe i Var det noen der? Vet ikke. Lurer på om de har vært borti battlebussen. Litt usikker, faktisk. Men denne sirkelen kommer fort, så jeg bare tar og skaffer veldig fort materiale her. Og så får vi bare bygge oss veldig Ja, det funka ikke. Der. Nå er det veldig kjapp opp her. Bare få se om det er en kiste her. Der har vi et skjold. Der var en kiste her, ja. Sniper. Hadde kanskje greit å hatt sniperen, men jeg er så veldig dårlig med når det kommer til semi-auto-sniper. Det lar vi heller være, da. Se. Sånn. Var det noen som skjøt på meg nå? Der er en, vet du. Nå driver vi og skaffer materialer. Vet ikke hvor han er. Han er der. Sånn, ja. Ok. Det var en kort runde. 14 opp igjen. Dæven. Ja, ja. Sånn er det. Kan ikke alltid gjøre det bra. Jeg driver bare masseproduserer bare for å få gameplay, så det blir veldig mye dårlig og mye veldig sånn standard. Men jeg håper du likte det uansett. Hvis du gjorde det, ta like episoden med en hashtag tommel opp, kommenter nede i kommentarfeltet. Så snakkes vi. Ha det.